Ok, så da var vi ferdig med oppgave B. Det var jo en oppgave med veldig mye tekst og ikke så veldig mye arbeid med tanke på hvor mye tekst det egentlig var. Her har vi litt mindre tekst, men faktisk en ja, litt mer arbeid. Men vi skal ploge oss gjennom det allikevel. Så her står det at et sykehus vil gjennomføre en mer omfattende utprøving av det nye legemiddelet B og planlegge å gi B til 200 pasienter. Så her har vi en ny N. Lik 200. Så 200 pasienter med infeksjon forårsaka av den aktuelle bakterien. Finn kritisk verdi for testen i B når middel B gis til N er lik 200 pasienter, og signifikansnivået skal fremdeles være 5%, altså 0,05 på desimalform. Og etter det så skal vi skissere styrkefunksjon og spesielt finne styrken for P er lik 0,8. Så siden det her er et helt nytt forsøk med et nytt sett med pasienter, så innfører vi også en ny stokastisk variabel. X, det var jo for det forsøket med 20, sorry, 10 pasienter. Nå er vi oppe i 200 pasienter. Det er helt klart et nytt forsøk. Derfor så har vi en ny stokastisk variabel, som da også er binomisk fordelt med N og P. Og fremdeles, i det tilfellet her, så er jo antall pasienter lik 200. Og P er foreløpig litt ukjent. Men det jeg har lyst til å gå inn på da, det er jo at vi kan utføre en normaltilnærming. For hvis vi ser på den fine skissa her, hvis vi zoomer litt inn, kanskje det blir litt bedre, så er vi på, det her er jo egentlig en skisse over hvilke kriterier du kan bruke for å gjøre normaltilnærming for andre fordelinger. Her har vi hypergeometrisk fordeling, her har vi Poisson-fordeling, her har vi binomisk fordeling som vi jobber med. Og her står det at dersom n ganger p ganger 1 minus p er større enn eller lik 10, så er det bra nok til at vi kan gjøre en normaltilnærming med argument my og sigma i andre. Så det vi kan gjøre da, er å se på om n ganger p ganger 1 minus p faktisk er lik større enn eller lik 10. Det vet vi jo ikke, fordi vi er ikke helt sikre på hva p er, men vi har jo jobba med at den er sånn cirka lik 0,7 gjennom hele oppgaven, så vi kan gjøre det nå òg. Så det vi får da, er jo 200 ganger 0,7 ganger 1 minus 0,7. Så det blir jo da 200 ganger 0,7 ganger 0,3. Det blir under 200, ja visst, men du skal være veldig sikker på at det her i hvert fall blir større enn 10. Jeg har ikke tenkt å gjøre den utregninga nå, for jeg syns det er unødvendig. Det virker klinkende åpenbart at vi kan gjøre denne tilnærminga, siden det er det som er kriteriet. Dette er det eneste kriteriet vi trenger. Og til og med hvis du hadde satt P lik 0,1, så ville det her fremdeles ha blitt større enn 10, og den har jeg faktisk testa. Så det vil si at den stokastiske variabelen kan vi gjøre til en normaltilnærming. Og vi vet jo at normaltilnærminga, der bruker vi argumentene my og sigma i andre. Og vi vet jo at my, det er jo det samme som forventningsverdien, og sigma i andre, det er det samme som variansen. Så hvis vi går litt opp til binomisk fordeling her, så ser vi jo forventningsverdien og variansen med hensyn på n og p, og det er jo ting vi allerede jobber med. Så vi får en normaltilnærming med, først var det my, som var e av x, og e av x det er np. Og så var det variansen til x, som er np ganger 1 minus p. Så np ganger 1 minus p. Og siden vi vet hva n er, så kan vi jo ta og fylle inn den. Så blir det 200p ganger 200p ganger 1 minus p. Og så til den egentlige oppgaven. Finn kritisk verdi for testen i B. Når middel B gis til n lik 200 pasienter og bla, bla, bla. Alfa skal være lik 0,05 fremdeles. Så det vi gjør da, er å finne en formel som gjør at vi kan finne den kritiske verdien. Og den kritiske verdien, den skriver vi som p estimert, altså p hatt i det tilfellet her. Så da trenger vi å finne en formel som har med p hatt å gjøre. Og nå driver vi jo med binomisk modell ved hjelp av normaltilnærming. Så her har vi jo en formel som inkluderer det.
Men nå er jo ikke vi helt sikre på hvor mange legemidler faktisk virker på, så den stokastiske variabelen, den er jo ukjent for oss. Og det her, det er jo bare en formel for konfidensintervallet for den stokastiske variabelen. Så det vi står igjen med da, det er den formelen her som har med U0 å gjøre. Så vi tar med oss den formelen, finner en ny farge. Så U0, det er da lik, det var en brøk med p-hatt minus p0 i teller. Og i nevner så var det også en brøk. Så her har vi p0 ganger 1 minus p0. 1 minus p0 delt på n. Det står jo her bare uten brøk, det må bare bruke skråstek i stedet. Det skjønner vi uansett. Så hvis vi løser den ligningen her for p-hatt, så har vi funnet den kritiske verdien. Men den eneste ukjente da, det er jo u0. P0, den er kjent, for den er jo 0,7, det er jo det vi har jobbet med gjennom hele denne oppgavesettet. Til og med fra oppgave A. Så det vi trenger å finne er u0. Og u0, det er det samme som u alfa. Og alfa i det tilfellet her er jo 0,05. 0,05. Og u med subskript, et eller annet tall, det finner vi i kvantiltabellen på det her formularket. Det var for t-fordelingen, nå er vi jo på normalfordeling. Så kvantiltabellen, her finner vi u alfa, for alfa er lik 0,05. Det blir 1,645. Så 1,645. Og det betyr at p-estimert, p-hatt, det er den eneste ukjente i denne ligningen. Så hvis vi bare løser denne ligningen for p-hatt, så bør vi finne den kritiske verdien. Så vi kan jo starte med å gange med det rotuttrykket her på begge sider for å få den ut av brøken. Så da får vi p-hatt minus p0. Det blir da lik u0 gange rota av p0 gange 1 minus p0 over n. Og så kan du bare ta adder p0 på begge sider. Pluss p0, sånn. Og så kan vi sette inn verdier. Så u0, den fant vi ut av 1,645. Så skal vi gange det med kvadratrota av 0,7 gange 1 minus 0,7. Det blir da 0,3. Og så skal det deles på 200. Og så skal vi pluss på 0,7 igjen. Så kalkulatoren min, den forteller meg da at den kritiske verdien er sånn cirka lik 0,753 med litt avrunding. Så her kan vi sette to streker under svaret. Det var i hvert fall den første delen av svaret. Siden vi har gått nesten opp til 10 minutter, så tenker jeg vi tar denne oppgaven i en ny video.